jeg har altså gitt dere en oppgave, og jeg kommer nå altså til å gjøre det ekstra vanskelig, fordi at nå skal vi høre to korte innlegg om verdens tilstand sett fra økonomen slash samfunnsforskeren og filosofens hjørne. Vi begynner med økonomi, økonomien, sier vi nå tross alt på en økonomifestival. Ja, og bare liksom starte med å si at dette er en mann som liker å være godt forberedt. Dette er rablet ned på hotellrommet nå før jeg kom hit. Du har brukt et helt liv å forberede. Jeg har brukt et helt liv på å forberede meg, og som dere kan se, det livet noen år gammelt. Nei, men sant, økonomens inngang til verdens tilstand, hva er det som holder meg våken om natta? Og så landet jeg på fem fremtidige, og en litt mer sånn nåtidig. Og det er ikke noe av dette som liksom, jeg tenker ikke at jeg kommer til å overraske publikum med noe sånn dramatisk ny innsikt, men her og nå så er økonomer verden over bekymret over den doble smellen av knapphet på varer og knapphet på folk og den tilhørende prisveksten som det kan gi opphav til lønns- og prisveksten etter liksom mange år hvor lønnsveksten eller hvor prisveksten har vært alt for lav og rentene bare har styrt ned i kjelleren og i noen tilfeller under kjellergulvet så vi nå kanskje et sted hvor vi lurer på om kommer dette inflasjonsspøkelset tilbake. Det den ene kortsiktige. Og når vi skal snakke om det langsiktige, så den ene at fremtiden grønn. Og så kan noen si at hvis fremtiden virkelig blir grønn, så ikke det noen bekymring. Men vi lever i en verden hvor vi da i årtier, for ikke å si århundrer, har trengt energi for å vokse, hvor den energien karbonbasert, og bruker vi karbonbasert energi, så slipper vi karbon ut i atmosfæren. Der det stadig mer av den, og budskapet fra forskerne helt tydelig. Vi må tverrvende. Og den tverrvendingen, netto null i 2050, den innebærer en så fundamental omstilling av våre energisystemer, at det vil skape muligheter, utfordringer, vinnere og tapere. Og det kort versjon. Den andre, det at fremtiden grå, altså gråhåret. Det gjelder med et vesentlig unntak, det Afrika, men over hele verden så går det... Og Asia. Delvis. Jeg veldig, veldig uenig i det du sier nå, men, for det aller verst i Kina. Men, ja. Nei, altså vi går fra demografisk medvind til demografisk motvind, fra en periode med flere arbeidende hender og hoder, fordi de relativt de som ikke jobber. Og her hjemme, all netto befolkningsvekst i 2030, den i aldersgruppen 67 pluss. Dette folk som ikke jobber, stort sett, de skal ha pensjon. Og går vi enda litt lenger fram til 2060, så har vi blitt en halv million flere over 80. Vi sitter på scenen, alle tre. Du er ikke over 80. Du er ikke over 80 i 2070. I salen det en del. Og de skal pleie omsorg, og de betaler mindre i skatt, og det gir lavere vekst i økonomien, og lavere vekst i skatteinngangen. Så fremtiden vektløs. Digitaliseringen, som på den ene siden svaret på klimautfordringene, svaret på aldringsutfordringene, og på den andre siden innebærer at vi flytter verdiskaping opp i skyen, hvor den kan tas ned mange steder i verden. Ut av rekkevidde for norske skattemyndigheter, kanskje med helt annen fordeling av inntektene som en konsekvens av det. Så her er vi opptatt av fordeling, vi er opptatt av skattegrunnlaget. Og så kan vi si til det fjerde, jeg tar i kortversjonen, at fremtiden splittet, at vi lever i en stadig mer polarisert verden, hvor ulikheten har økt, hvor oppslutningen om ytterfløyene øker, hvor vi i næringslivet opptatt av det fordi vi opptatt av forutsigbarhet, og jo mer man står fra hverandre, jo vanskeligere kan du tenke at man bygger noen allianser om midten. Hvor man sa mer motstand mot globalisering, som vi bekymret for i Norge, fordi vi har bygd vår velstand på nettopp å handle med andre land. Og vi bør være bekymret fordi ulikheter også går på mulighetene løs, og når folk ser mulighetene blitt fratatt dem, så ser det også en sviktende oppslutning om demokrati og demokratiske institusjoner i en del land. Og det siste, det jo at fremtiden kanskje tilhører andre kulturer enn vår egen. Altså vi bor jo i en del av verden som har punched above our weight, en femdel av jordas befolkning, tre femdeler av jordas verdiskaping.
Sånn vil det ikke være fremover. Vi bor i den aldrende, sakte det voksende del av verden. Andre deler med andre verdinormer, andre kulturer, andre politiske systemer. De breier seg mer og mer. Og så ser vi at de konfliktene det er opphav til, til alle tider har økonomisk makt blitt omsatt til politisk makt, det er konflikter som hvor vi også kan bli en part. Så kort versjon. Tusen hjertelig takk. Selvfølgelig det masse greier som jeg allerede har lyst til å hoppe rett inn i, men la oss få filosofens blikk på verdens tilstand. Ja, nå kan jeg spille på samme bilde du har da. Hva holder meg våken om natta? Og som filosof så er det selvfølgelig eksistensens ultimate mening. Men det skal vi kanskje ikke ta her nå. Bra. Hva er poenget med å stå opp en dag til, tenker jeg. Og du har skrevet en bok som heter Hva er meningen med livet? Ja, men vi bør ikke ta det nå da, siden det er økonomifestival. Men tre andre ting som holder meg våkne da, det er jo da to av de du nevnte faktisk. Det ene er miljø. At vi må få et godt forhold til liksom, natur, andre dyrearter, til klima, til at vi får et ganske sånn, bærekraftig godt forhold til det vi trenger for å leve videre. Det er ganske sånn, bekymringsverdig. Også er det økonomiske forskjeller, som jeg også tenker. Altså, det har vel aldri vært et samfunn hvor store økonomiske forskjeller har vært et godt samfunn. Altså, et godt samfunn avhenger av at ikke forskjellene er for store. Så det også, men dette er jo ting andre har snakket mye om. Som filosof så er det kanskje en tredje ting som er enda mer interessant for meg. Da. Det er spørsmålet om identitet. Altså dette, hvem er vi og hvor skal vi? Og det tror jeg er ganske prekært nå. Det ser vi ganske mye slå ut i noen av det du nevnte, sånn polarisering og identitetspolitikk og sånn. Men jeg tror det har litt med dette. Det er litt, et par sånne trender da, som jeg har lyst til å peke på som har veldig impact på dette med at vi mennesker, vi trenger noe å identifisere oss med for å liksom få et selv da. Og når det, verden blir veldig global på den ene siden så blir det veldig mye impulser utenfra og sånn rent psykologisk så er det ganske vanskelig å identifisere seg først og fremst som verdensborger for eksempel. Jeg tror du først og fremst identifiserer deg som lokal tilhørighet i en familie, i en by, i et land. Så jeg først og fremst liksom fra Østlandet, ikke sant? Og så jeg nordmann, og så jeg europeer. Når jeg i USA, så jeg europeer, for jeg vet ikke hvor Norge ligger. Og så jeg da kanskje verdensborger til slutt, men den sitter ikke lengst inne. Du bor på Kjelsås. Ja, jeg bor på Kjelsås, ikke sant? Men, så denne, jo mer globalisert, jo viktigere blir det også å holde fast ved det lokale, da. For en personlig identitet. Og så er det en annen trend, så når verden har blitt mer global, så er også identiteten vår under press. Det tror jeg er ganske sånn filosofisk og psykologisk viktig da, for oss, og litt undervurdert hvor viktig det er for veldig mange folk å faktisk føle tilhørighet der du er, her og nå, der du bor. Og en annen trend som slår inn her er jo da en digitalisering og en teknologisering av verden som er globalt drevet. Så når vi har sosiale medier, når vi har telefoner, strømmetjenester, så får vi, er det som om soveromsdøra vår står oppe hele tiden med impulser fra helt andre steder enn der vi hører til. Så alt blir veldig sånn vannet ut med det samme. Så alt blir på en måte mer likt for alle over hele verden, samtidig som denne lokale identiteten er under press. Så en litt sånn, dette med globalisering, dette med at alt blir digitalisert, den setter en personlig identitet som før var mer gitt sånn lokalt under press. Og det tror jeg er litt undervurdert sånn psykologisk fenomen og filosofisk identitetsfenomen. Og så det synes jeg er ganske sånn ting, verdens tilstand akkurat nå, det er at den type identitet er under press, og den det er nok ikke bare her, jeg tror det er overalt. Liksom. Altså, det handler om liksom, når jobber blir outsourcet, det handler om når vi alle ser at når de teknologiske, sånn som smarttelefonene våre, når de følger med oss og kontrollerer oss fra steder vi har null kontroll på hvor er og hva driver med, så føler vi en viss form for fremmedgjøring omfor hva det er som styrer oss i hverdagen, og hva slags innflytelse det har på livene våre. Da. Så det synes jeg, det mister nok jeg mer søvn over enn noen av de pengetingene du snakker om.
henger sammen. Men, ja, det, men alt dette her henger sammen, det dunker i mikrofonen. Ja, det dunker i den mikrofonen. Kanskje, hva er løsningen på dette? Nei, men i hvert fall, det litt sånn filosofisk interessant, da, synes jeg, da, dette med personlig identitet. For bare siste setningen jo at det veldig, jeg tror det helt sånn essensielt for oss å klare å få et meningsfullt og godt liv, da, så må vi på en måte identifisere oss med noe. Vi må føle at vi en bestemt ting som skiller seg fra noe annet. All identitet en kontrast til noe. Og hvis alt blir likt, så klarer du ikke å identifisere deg med noen ting. Fordi da du identisk med alt. Så du trenger en kontrast for å finne deg. Og hva kan den kontrasten være? Nei, den kontrasten kan jo har jo tradisjonelt blitt gitt ved at du tilhører et sted, du lokal, du har en nasjon, du har en by, du har en familie. Dette ting som står i kontrast til naboen, til nabolandet, til andre. Og når dette åpnes opp, og du sitter der til stede i USA på en app, samtidig som du sitter i et familiemøte i Vormsund, ikke sant? Hvor jeg fra da. Så, eller på Kjelsås, hvor jeg bor. Så du på en måte ikke til stede her og nå, sånn som du var før. Altså, du er live der og da, i et sted hvor det skjer en terroraksjon i Paris, samtidig som du står på Kjelsås i Oslo. Og du får ikke gjort noe med det som skjer der borte her og nå uansett. Og reportasjene som skjer live nå jo helt uinteressante. Det bare sånn, ja, mye folk, det kaos, jeg vet vi ingenting forløpig, og så står du bare og prater. Og så følger du med på det, og så tar du veldig mye av tiden din. Og så det ikke lenger noe som har noe med deg å gjøre, egentlig. Og da forvitrer identitetene våre litt. Og det tror jeg en rot til mye konflikter som du var inne på, da. Polarisering, jeg tror det, ja. Alt det her tror jeg henger sammen ganske godt med det, da. Jeg var så ivrig etter å komme i gang med denne samtalen at jeg helt unnlot det vesentlige for en programleder, nemlig å forklare tydelige posisjoner hvem dere bortsett fra navn. Dere jo kjent antageligvis for mange som sitter her, men da kan jeg si, Øystein Dørum, du har jo hatt mange år som sjefsøkonom i NHO, men har jobbet i Finansdepartementet og Norges Bank og gjort veldig mange andre ting. Og Einar, du har i tillegg til at du skriver flere bøker, hva metafysikk for eksempel, meningen med livet, og har gjort podder sammen med Kristoffer Skau. Dere har lest hele Nietzsche, og da kan man snakke om verdens tilstand, og skal i gang med Kirkegård. Så der ser du liksom, du har den materialisten her, og så har du tenkeren der. Det var en jævla bra start på... Det ikke, altså, nå må jeg bare skyte inn på akkurat det der, for at jeg tenker at det jo ikke sikkert at jeg materialist selv om jeg økonom. Altså, økonomi jo læren om hvordan du skal forvalte knappe ressurser og fordele og prissette knappe ressurser, men hva man skal bruke de ressursene til, det det jo ikke økonomen som bestemmer. Det, jeg måtte jo spisse det selvfølgelig litt grann, da, posisjonene her, men når du da hører Einar, og da har jo liksom, altså, du Einar kommenterte jo allerede litt inn i det du snakker om, men hva din umiddelbare respons? På Einar? Det ene jeg hadde lyst til å si, men det egentlig bare en detalj, og det med fare for misforståelse og sånn også, men det jeg tenker at, ja, ikke sant, samtidig som du har åpnet deg opp for masse virkeligheter der ute som på en måte irrelevant, og det ikke din nære virkelighet, så tenker jeg jo at fordi de sære der ute, enten de nå samler på frimerker, eller de driver med gaming, eller hva det for noe, så har de fått sine egne subkulturer, og fått sine egne identiteter på en helt annen måte enn tidligere, sånn at det er ikke bare negativt. Nei, jeg helt enig. Altså, det åpner opp for masse identiteter på tvers av geografi. Da. Så apropos Nietzsche, så Nietzsche definerer en kultur som en enhetlig stil. Og det hos et folk, sier han. En enhetlig stil hos et folk. Og det jo et veldig godt eksempel på noe som kan gå på tvers av landegrenser. Ikke sant? Så sjakkulturen, den internasjonal. Akademisk forskning, sånn som på universitetene, det en internasjonal dimensjon og kultur der. Og det en stil, en måte å drive på, som internasjonal. Og den effektiviseres og veldig positiv når det kommer til globalisering, internasjonalisering, åpning av digitale nettverk som går på tvers av steder, har møter, kjapt i spilling. Ikke sant? Så det veldig positivt, men spørsmålet om det kan gå for langt. Da. Altså, alt kan gå for langt, alt har gode og dårlige sider. Og når det går for langt, altså de aller fleste jo ikke de sære nisjene. Det derfor det en sær nisje. så det det som litt problemet, og da kan det oppstå en del konflikter, tror jeg. Da. Når du føler din identitet truet, det da du blir aggressiv.
Ikke når du liksom bare føler at noen ikke liker det du liker liksom. Altså, det litt den der, det går ganske, stikker ganske dypt tror jeg da. Og det altså dette er ikke helt min del av fagområdet, men Raghuram Rajan som var sjeføkonom i IMF, senere sentralbanksjef i India, han har vært veldig opptatt av dette lokalsamfunnet som ikke sant, bygge, og skrev et bok om det også, bygge økonomien opp rundt lokalsamfunnet, fordi det der folk hører til, det der de tilbringer mestparten av tiden sin, det der de har identiteten. Så det liksom forskjellen på for eksempel da, å tenke globalt og handle lokalt versus å tenke lokalt og handle globalt. Ikke sant? Det du vil jo å tenke på globalt, men handle lokalt. Ikke sant? Du vil tenke på verdens tilstand, men oppføre deg sånn lokalt. Ikke omvendt, du vil ikke ta med deg din lokale kultur og så si dette for hele verden, nødvendigvis. Der er det mange som har noe å lære, tenker jeg. Altså, du skal ikke så dra så langt til syden, for det mye, mye medbrakt. Ja, jeg skal ikke, ja, jeg vet hva du snakker om. Men det jo, altså, det jo de store trendene du var innom som holder deg våken om natten. Altså hvis du skal spille inn det i noe av det Einar sa, Øystein, hva tenker du da? Nej, altså ikke sant, der hvor vi har felles grunn, det er ikke så rart, det jo det som går på fordeling, ikke sant? Altså, hva skjer hvis folk føler at, og nå bare presiserer, sier oss, siden jeg har NHO-hatten på meg og sånn, at dette jo ikke i sterk grad et norsk fenomen. Når vi har skrevet om ulikhet og sånn, så har vi jo dratt fram varseltrekanten i stor grad fra andre land, men hva skjer med folk hvis de føler at fremtiden tas fra dem, ikke bare nåtiden, men også fremtiden, ikke sant? Som i USA, hvor neste generasjon ikke nødvendigvis kan oppleve å få det bedre materielt enn foregående generasjon, og noe av det handler om at de fratas mulighetene fordi at kostnadene med å ta utdanning har jeg gjort mange ganger i forhold til inntektsnivået for eksempel, ja, da får du folk som kanskje, og nå er vi over, nå er vekk fra mitt fag, ikke sant? Men da får du folk som kanskje vender seg i større eller mindre grad mot det samfunnet de er en del av. De er mot teknologien, de er mot systemene, de er mot globaliseringen. Og der vil økonomen si at ja, men alt dette er bra, ikke sant? Teknologien er en bra ting, det gjør at vi får mer ut av ressursene våre, globaliseringen er bra, det gir arbeidsdeling på tvers av landegrenser, vi får mer ut av ressursene våre. Men hvis man ikke klarer å fordele gevinstene av disse gevinstene på en god måte, så er det ikke så rart at folk vender seg mot det på den ene eller andre måten. Og så litt hvis det blir påtvunget strukturer og ting og tilstander som du egentlig aldri har bedt om. Det er også litt sånn, altså globalisering for eksempel skjer uten at noen kontrollerer den egentlig, ordentlig. Altså bare, det er et spill som bare starter, og så sprer det seg, og så er det vanskelig å ikke være med på det, ikke sant? For da taper du big time hvis du ikke er med på det. Og så blir det en struktur som på en måte du må være med i, men som kanskje veldig mange da ikke hadde bedt om til å begynne med. Og da kan du få litt sånn motreaksjon, og det handler ikke alltid om, tror jeg da, om at velstanden har økt, fordi vi ser jo at velstanden har jo generelt økt, selv om forskjellen også har økt, så har velstanden også generelt økt, så de laveste har også blitt hevet. Men jeg tror det, litt uavhengig av det, handler også mye om at liksom, du føler din identitet truet. Altså du krever anerkjennelse for den du er, der du er. Og når du ikke får den, så får du en helt annen konflikt, helt uavhengig om du sitter med en PlayStation og TV og smartphone, liksom. Og så er det, ikke sant, det er relative posisjoner som betyr noe, og vi vet også at likhet fostrer tillit. Det er litt på din, liksom, de nærmeste også, de litt lenger unna. Du stoler mer på de folkene som ligner på deg selv. Og hvis et samfunn da får store forskjeller på den ene eller andre måten, det behøver ikke bare handle om inntekt, så vil du kunne få et samfunn preget av mindre tillit og tillit er jo det vi her hjemme kaller det nordiske gullet. Men jeg må bare spørre, hva er driverne for at forskjellene har økt? Det skjedde jo ikke bare sånn. Nei, det er mange, mange faktorer som ligger bak. Altså, det er teknologien som ikke sant, har erstattet mange tradisjonelle middelklassejobber innen vareproduksjon, altså tenk industriproduksjon. Det er flytting av jobber til lavkostland. Det er lavkostjobber som kommer hit og utfordrer lønning, eller
til land med høyere lønnsnivå, også Norge for så vidt, og utfordrer lønnsnivået der. Det har vært omlegginger av skattesystemet, det har vært mindre fagforeningsmakt i mange land, det har vært mer konkurranse, mindre reguleringer. Altså det er mange, mange faktorer, og noen av disse faktorene illustrerer veldig godt det dilemma man alltid står overfor i sånne spørsmål. Og det er spørsmålet mellom effektivitet og fordeling. Altså dette er ting som bidrar til å gjøre kaka større, men de sikrer ikke på noen måte at kaka fordeles slik den ble gjort da den var mindre. Men korona var jo en sånn periode der en så at de rikeste ble faktisk enda rikere. Ja, og det er jo en funksjon av, ja, egentlig av, først og fremst vil jeg kanskje si, ikke sant, at hvordan svarer man opp den dypeste nedturen i nyere tid? Jo, man kjører rentene ned i kjelleren. Og hva skjer når rentene går i kjelleren? For de landene som hadde mulighet til å senke rentene, jo, det blåser opp boligpriser, det blåser opp aksjekurser, for et eller annet sted må man plassere pengene. Så de som da er posisjonert for å, eller som er eiere, de blir rikere. Og så vet vi også i den andre enden, og det er en litt annen historie, at koronakrisen traff skjevt i den forstand at den rammet de som drev primært personrettet tjenesteyting, og der finner du mange jobber som er, ja, krever kortere eller ingen utdanning og betaler dårligere. Så vi hjemme, så ser du også i mange, mange andre land. Så jeg tror ikke det er noe tvil om at ulikheten har økt som følge av korona, så gjenstår det å se hva som skjer i neste runde, hva som blir langsiktige konsekvenser av covid, eller ja, ikke av covid, men av... Det også, kanskje? Jo, det også for så vidt, men jeg tenkte på utdanningssystemet. Og så kunne Verdensbanken fortelle at det var blitt nærmere 100 millioner absolutt fattige i verden i 2020, også på grunn av det sterke tilbakeslaget. Og nå, inflasjonen som vi snakket om i stad, den slår jo på energipriser, den slår på gjødselspriser, den slår på matpriser. Og hvis du er... Og oljefondet, hvis vi skal bare snakke litt nå. Ja, nå, det har vært bra en stund, det har ikke vært så bra i det siste. Men det har vært bra for gassinntektene våre, det har vært bra for oljeinntektene våre. Det mumler vi litt om her, Einar. Nei, bare dette med tillit, som du nevnte, er jo veldig interessant, fordi noen av de som ble veldig mye rikere på korona var jo tech-bransjen. Og tech-bransjen, fordi de teknologiske løsningene var det som reddet oss i korona. Ikke sant? Vi kunne ha hjemmekontor, vi kunne ha Zoom-møter, jeg underviste jo på Zoom, ikke sant? Aldri hørt om Zoom jeg før korona, plutselig nå er Zoom hverdagslig. Slik at de tjente jo vanvittig mye på det her, og de var jo allerede store og rike, ikke sant? Og så ble de enda rikere her, mens de som måtte faktisk jobbe lokalt der og da måtte ut av huset. De sleit litt mer, ikke sant? Og ikke minst kulturbransjen bare skulle ha en konsert lokalt, de fikk ikke spilt. Slik at det ble jo en forsterkende effekt på den der store tech-industrien som er global business, ikke sant? Som da tjente vanvittig på det her. Og da kan du snakke også om at tilliten blir litt vanskeligere for veldig mange, ikke sant? For vi har ikke samme tillit som du sa til selskaper langt unna som vi ikke vet noen ting om, som vi ikke kjenner noe til, som vi vet driver big business, som vi blir mer og mer avhengig av tjenestene på. Ja, men vi... da får vi også et tillitsproblem, enn om vi da på en måte hadde hatt tillit til noen som vi var mye nærmere, som vi kjenner. Men vi har jo bunnløs tillit til disse selskapene. Vi har jo en helt sånn... Jeg slutter aldri å forundre meg. Altså, vi bare deler og deler og deler og deler. Men, med et eller annet selskap der borte som har en disclaimer som er lengre enn Encyclopedia Britannica, ikke sant? Ja, men, ja, vi har bunnløs tillit til at de gjør dette i det bestes hensikt. Ja, jeg tror det er forskjellige nivåer av tillit her. Da. Altså, så lenge det funker, så er folk litt sånn naive og bare bruker det. Altså, så lenge det funker og er brukervennlig og det ikke skjer noe gærent, så bruker vi det mer og mer og mer. Men jeg er ikke sikker på om tilliten stikker så veldig dypt. Da. Det er litt det går mer på. At... Jeg tror ikke det er så veldig mange som har, hvis du spør dem, har du tillit til Mark Zuckerberg, liksom, så er det ikke sikkert så mange svarer ja som de bruker Facebook, skjønner du? Mm. Altså det er lettere å bruke Facebook enn å innrømme at du har tillit til det. Ord, handling, det er liksom... Men altså, du har snakket, for nå har det du egentlig skisserte i stad, er en situasjon der jeg har hørt mange ganger, ble sagt i fjor, penger er nå gratis. Hva betyr det for en økonom? Dette er jo blant de tingene økonomene sliter innmari med å
forstå. Vi har jo lært opp teorimodellene våre sier at renten den skal være lik veksten i økonomien, litt sånn grovt. Og nå er renten mye lavere enn veksten i økonomien, justert for inflasjon eller i nominelle termer. Stater kan legge ut lån på 10-20 års basis og få betalt for å låne disse pengene, og det snur på en måte systemet på hodet. Og dette er jo det som egentlig skulle drevet investeringer i realøkonomien. Vi kunne tenkt at det skulle drevet investeringer i det grønne skiftet. Og i stedet så driver det investeringer i det man kan kalle fiksjonsøkonomien, altså i finans... Ja, hva er det for noe? Nei, altså i finansmarkedet, altså noen i gamle så sa vi noe om at penger er et slør, ikke sant? Altså finansmarkedet er jo bare skyggen av det som skjer i realøkonomien, og det er jo finansmarkedene som har gått, og for så vidt også boligprisene, men det er en mangel på etterspørsel da, i en viss forstand i realøkonomien. For hvorfor er det ikke sånn at vi nå alle bare går mann av huset og låner når det er så grisebillig å låne, og enda mer andre steder. Og noe av svaret ligger i at der ute så er det flere som ønsker å spare enn som ønsker å investere. Kina har kommet inn i verdensøkonomien, der er det kjempehøy sparing. Skjevere inntektsfordeling gjør at de som har mye penger, de sparer mindre enn de som har litt penger. Alle disse gråhårde, eller kommende gråhårde, de ser jo at staten er på sitt mest forgjeldet siden 2. verdenskrig. Og det er ikke sikkert at de klarer å betale pensjonene. Hva gjør de da? Jo, de må spare. Hva skjer når alle vil spare og ingen vil investere? Du bare driver rentene nedover. Filosofens blikk, han ble helt flytende i... Ja, jeg tenkte... Du tenkte på eksistensens mening. Ja. Hva er meningen med renten? Ja, men altså, du har nettopp holdt foredrag om pengenes metafysikk. Dette burde du jo følt med på, hørte du hva han sa nå? Jo, men jeg feida litt ut der på slutten der, men altså... Nei, altså, jeg hørte på det. Jeg tenker på penger mer som en sånn spill som foregår, egentlig, mer enn noe annet. Og for meg så kan det bli veldig litt sånn fremmedgjørende for hvordan, virker jeg veldig sånn nær og kjær i dag, men altså, jeg bare pusher det perspektivet litt da. Altså, det kan virke fort veldig sånn fremmedgjørende på hvordan pengene hoper seg opp noen steder, ikke andre steder da. Altså, fordi det har ingen korrelasjon. Som filosof da, så ser du ikke noen korrelasjon mellom opphoping av penger et sted og det som er verdier. Altså det som du ser som faktisk verdifull, det jeg ville satt en pris på, det er liksom ikke der det hoper seg opp. Og den mangel på korrelasjon kan, synes jeg, er både interessant, men også litt sånn fremmedgjørende. Da. Sånn når man på en måte, når det blir veldig store forskjeller, og noen får så mye at de på en måte har ikke fysisk sjans til å få brukt opp alt, fordi de har så mye. Mm. Da er det liksom, det er bare 24 timer i døgnet og 80 år langt liv, ikke sant? Så klarer de ikke å bruke det opp, og da er det jo noe som er galt. Det er grenser hvor lang jåten kan. Ja, ikke sant? Altså, du får ikke snudd den, for den blir for lang til slutt, og da er det litt sånn, da er det noe feil, litt sånn grunnleggende feil, bare sånn verdimessig, fordi det er ingen som har fått, sånn jeg ser det da, som filosof da, er det ingen som har fortjent 100 milliarder. Altså, ingen enkel person har fortjent 100 milliarder. Synes du det? Altså, det er veldig rart for meg bare å forstå det. Det er jo en sær verden når noen kan bli så gudsjammelig rike. Åsmund Olavsson Vinje. Åsmund Olavsson Vinje. Noen har sikkert hørt det. Stilt, bare for du sa en nynorsking her. Ikke sant? Han sier at penger er størkna mannesveite. Ja, det gjør han. Ikke sant? Men det er jo ikke det lenger. Jo, men det er jo det, fordi at penger er kjøpekraft, ikke sant? Så du kan, hvis du har milliarder av penger, så kan du gå ut og kjøpe noe der ute, enten noens arbeidstjenester eller noe som er laget av noens arbeidstjenester. Så det er en kjøpekraft i alle de milliardene. Og for å ha fått alle de milliardene, så må man også på en eller annen måte ha generert noe arbeid der nede. Det er summen av mange, mange menneskers arbeid. Men når milliardene går i arv, for eksempel, så er situasjonen helt annen. Da er situasjonen en annen. Da blir spillet helt annerledes, for det er det som skjer mer og mer, at det er mye mer arves og går i arv. Mange av disse som er immer rike er jo ikke arvinger, men de har kommet på en idé, fått et monopol, og så lar vi dem fortsette å ha det monopolet, og så klarer vi ikke å skattlegge inntektene deres, og så vil ikke amerikanerne skattlegge inntektene deres. Ja, men det er sånn verdimessig interessant hvor mye en person fortjener av penger. Da. Altså, du har 24 timer i døgnet, du kan jobbe
så så mye, og så må du sove litt. Altså, det begrenset antall timer du kan jobbe. Mm. Og da snakker jeg ikke om hva slags jobb, om det fysisk, eller bare tenkning, eller bare sitter og flytter noen knapper. Men du kan bare jobbe så lenge. Og så da det veldig rart å tenke at noen har fortjent så mye, mens andre som da jobber fysisk slitsomt arbeid, ikke har fortjent en promille av den gang. Altså, det veldig rar fordeling, synes jeg da, som filosof. Mm. Kanskje ikke sånn veldig praktisk anvendbart i Nei, staten, ja, det jeg sier nå, men... Nei, altså det jeg tenker er... Spørsmålstegn da. Altså den ultimate da jo at du ender opp med sånn, med lik lønn til alle. Nei, kanskje. Altså det ikke sånn, enten bare kan du fortjener du milliarder hundrevis, eller så du kommunist. Det ikke sånn. Altså det finnes mellomting her. Jeg tror det må liksom, forskjellene må ned på et rimelig nivå. Du kan tenke deg liksom artige modeller, sånn som i amerikansk fotball, så var det i hvert fall et kommunærnordning, men det var en tid sånn at... Treneren hadde et lønnstak på hele laget. Og så måtte treneren da disponere, sånn at han kunne ikke gi alle veldig høy. Han kunne gi en veldig høy, men da fikk alle andre mindre. For det var et tak på hvor mye et lag kunne tjene. Mm. Og man kan forestille seg sånn. Men hvis laget heter, jeg kan ikke noen fotball, Manchester United. Men de gikk ikke de på en jævla smell. Det er jo mye gøyere å snakke om Newcastle, for de er jo eid av Saudi, altså de er jo eid av araber. Ok, men liksom, den type modeller da, hvor du sier, ja, her har vi en butikk som går immari godt, men er det en ting vi ikke ønsker, så er det at de som jobber der skal tjene bra. Vi setter et tak. Hvem som får penger da? Det var en forenkling av det. Altså, jeg tenker, jeg bare flørte med alternative modeller, altså at du setter et tak. Du kan for eksempel si, ingen har lov til å tjene mer enn 100 millioner i året. Hvis du sier det som et tak, det rimelig høyt. Da lever du godt, liksom, hvis du har 100 millioner i året, synes jeg da. Ingen kan tjene mer enn det. Så hvis du skal tjene mer enn det, så må du da enten gi det til noen andre, du må reinvestere, du må liksom få det vekk fra deg selv. Mm. Det går an å innføre et sånt system. Nei, det er ikke det. Og så da tenker jeg, hvorfor er det ingen som tenker på et sånt system? Nei, de prøver, de har jo prøvd Albania, forsøkt, Nordkorea gjør dette her, men det fungerer jo. Hva gjør du med sånne systemer? Jo, du har, avhengig av hvordan det politiske sitsen er, så har du et omfordelende skattesystem, og så har du gratis helse, gratis utdanning som hjelper folk til å gjøre det bra i et sånt system. Og så er jo hvor man står en politisk som avhengig av hvor mye omfordeling du skal ha. I USA så er dette veldig krevende å få til. Noen av de rikeste bor der. Men man kan jo gå til kongressen med forslaget ditt. Jeg har ikke noe tro på at dette blir innført over natta, men altså, jeg liker, som filosof da, så liker jeg å se på liksom, hva er det som er idealet, hva er det som er bra, og da må du av og til glemme det praktiske vanskelig med det, og så bare få en utopi på plass, og så tenke, liksom, er dette noe strebe etter? Og så kan man tenke seg kanskje om 500 år, kanskje vi har noe som kan gå i den retningen, hvis vi klarer å gi mening til den utopien i dag. Det er det som er viktig med sånne filosofiske visjoner. Ikke at jeg har ikke noe tro på at liksom, republikanerne i USA skal innføre det her nå. Men altså, det er interessante bilder som på en måte kan også reflektere litt hva er det vi synes er galt, og hvorfor med sånn det er i dag. Når forskjellene blir for store, hva er galt? Jo, det er jo rart at noen skal fortjene så mye penger. Liksom. Og hvis de ikke fortjener det, så burde de ikke få det. Det er bare sånn tautologi. Og da, ja, tenk litt annerledes. Hvis vi holder oss i disse her veldig rike, da, sier det flagre jåter og 100 milliarder penger forbi oss her nå. Jeg leste en artikkel for noen år siden, det var også før korona, en fremtidsforsker som var blitt invitert på det han trodde var en konferanse i Stillehavet, og det var så godt betalt at han tenkte, hjelp, her må jeg jo bare reise, og så for seg at han skal komme og sitte sånn som dette her og snakke ut forsamlingen. Og så viser det seg når han kommer på denne Stillehavsøya at der satte fem rikinger rundt bordet, og det eneste de ville vite var hvordan de kunne bli rikere og overleve Armageddon. Og etter det så begynte jeg, og så kom jo korona og alt mulig, og så begynte jeg å kikke litt på nettopp sånne, den type visjoner da, at de aller rikeste, altså, som du på en måte også liksom antyder at det finnes altså, de største forskjellene, men at det finnes en del folk nå som har det som visjon. Sørge for at de selv kan overleve, og så kan de tenke seg, hvis de alle går i bunker, så er den dagen de kryper ut, hjelpe meg, den gjengen der har ikke jeg lyst til å henge med.
Men liksom succession i, nei, hvem er det som skal lage mat til dem, tenker jeg. Det er liksom ikke noe. Men i alle fall den der tanken om at rikdommer blir så sinnssykt store nå, og med nærmest 10 milliarder, og det er en sånn om noen år, at det er liksom en visjon. Men altså, jeg sitter på 99% av dette rommet her, og 100% av de som sitter på scenen synes små forskjeller er bra. Ikke sant? Vi bor i et sosialdemokratisk land. Det er et av de mest velfungerende landene i verden. Et av de som har høyest verdiskaping per innbygger, høyest velferd, jevnt fordelt velferd og sånn. Og vi prøver jo å eksportere samfunnsmodellen vår som best vi kan, og så videre. Men ikke sant, den diskusjonen vi er inne på nå, den, jeg vet den handler også om noen rike i Norge, for all del. Men den handler jo om noe som ligger litt utenfor oss, hvor ikke vi har veldig stor grad av innflytelse. Men vi snakker om verdens tilstand her nå. Ja, det er det vi gjør, ja. Det er jo et globalt spill, altså hvis det begynner å skje ting der ute, så kan ikke vi liksom ikke tenke på det. Altså det er begrenset hvor lenge vi klarer å sitte i en boble også, hvis det globale spillet blir helt annerledes, for eksempel. Men noe av det som ligger bak her er jo også som vi har ikke snakket om skatt i det hele tatt, og fordeling, hvis man skal snakke om fordeling, så må vi jo snakke om skatt. Ja, det er fint. NHO vil ikke ha så mye skatt. Nei, dere vil ikke det. Og hvordan skal en klare den fordelingen da? Nei, det er ikke sant. Men dere vil ikke ha formueskatt i hvert fall? Vi vil ha bort formueskatt på arbeidende kapital. Vi vil ha likere behandling av formuesobjekter, at vi skal behandle bolig, hytte likt som vi behandler eller beskatter maskiner. Vi vil selvfølgelig ha et skattenivå som er konkurransedyktig relativt til omverdenen, men skatt er sivilisasjon, skatt er finansiering av fellesgoder. Vi kan ikke på den ene siden si at vi trenger veier, og vi trenger helsesystem, og vi trenger utdanning, og så skal vi ikke betale skatt. Så dette er jo liksom, vi, på marginen, så vil vi ønske heller at man senker skatten enn at man øker utgiftene. Men det er jo ikke sånn at vi er mot det systemet vi har i Norge i dag. Det noteres flittig. Jeg visste egentlig det. Men Einar... Ja, kan jeg stille han et spørsmål? Ja. Det var ikke forberedt på det spørsmålet. Jeg har et veldig kul spørsmål til deg. Okay. Jeg har alltid lurt på som du kanskje kan svare på. Altså, dette med arv. Så at når man arver veldig mye. Så jeg tenker sånn, likhet, rettferdighet, så tenker jeg sånn, likt utgangspunkt. Noen begynner jo med et veldig dårlig utgangspunkt, og da er det jævlig vanskelig å komme seg opp. Og andre begynner med et veldig godt utgangspunkt, hvor det er veldig lett å komme seg opp. Eller du bare er i riktig miljø, som gjør at det er veldig lett å komme seg opp. Hvis du tenker på arv da, dette må arve veldig mye. Hvis du arver liksom et pakke tobakk og en gammel Skoda, liksom, så synes jeg det er urimelig å begynne å skatte av det. Det synes jeg er urimelig. Men hvis du arver liksom hundrevis av millioner, milliarder kroner, uten å liksom ha gjort noe annet enn bare bli født sånn, så tenker jeg, det er jo et veldig skjevt utgangspunkt. Det er bare sånn idealistisk rettferdighetsverdimessig tankegang. Så hvorfor ville du da, som er imot skatt, hvorfor skatter man ikke mer og mer jo mer du arver? Altså hvorfor, hvis du arver, hvorfor ikke sette et tak på arv, for eksempel? Altså si bare, egentlig kunne du tenke meg 100%, det er bare sånn akkurat å arve noen ting, det synes jeg har vært egentlig veldig rettferdig. For da hadde alle blitt født, og så kom det opp, og så arvet du ingenting. Og hvis du skulle få noe fra foreldrene, så måtte de begynne å distribuere det mye tidligere, ikke sant? Altså, de måtte finne en andre smutthull. Altså, bare få ned arven. Men hvorfor ikke for eksempel la arve ikke ha noen beskatning av litt arv da, men altså, jo mer arv, jo mer beskatning. Altså, er det progressiv skatt man kaller det på arv? Altså, at den blir mer og mer jo høyere. Hva er galt med det egentlig? Dette er en stor forsamling, så nå må jeg ordlegge meg litt rundt. Jeg er ikke så opptatt av sånt, jeg. Nei, men altså, det man i hvert fall kan si som økonom er at det å skattlegge arv har vesentlig mindre skadevirkninger enn å skattlegge formue hvis man er opptatt av for eksempel arbeidsplasser. Da. Ja, så det er bedre å skattlegge arv enn formue. Ja, det er bra. Vil økonomen si. Men NHO vil ikke ha noe arveavgift. Ja, hvorfor ikke?
Men jeg skal snakke med... Nei, det sånn. Men altså, gi oss noe hemmelig her nå, gi oss noe... Nei. Men bare fullføre, for at det er et poeng som litt lettere å ta tak i her, og det jo sånn som du selv inne på, at hvis du steinrik og vet at den dagen du dever, så tar fellesskapet alt, men det greit å hvile og deale litt på forhånd. Hvor mye tror du en av den arven når du dever? Nei, jeg vet det, men altså, det sånn, jeg tenker, jeg kjenner veldig mange sånne som jobber på universitetet, matematikere og sånn, de ganske kreative. Mm. Det ikke vanskelig å komme opp med matematisk modell og litt sånn finurlig arbeid som gjør at du kan fange opp mye av det, så blir det sikkert litt slingringsmål, og noen finner alltid smutthull og sånn, men det også lage sånne regler, setter en presidens da. Det setter en standard, det litt sånn som røykeloven, ikke sant? Altså, du sier, nei, du må 18 år for å røyke. Så det klart, det noen under 18 år som kommer til å røyke litt, men det setter en standard og en mal og en norm i samfunnet som sier, dette det vi står for, 18-årsgrense på røyk. Men det samme kunne man gjort med arveavgift, og så selvfølgelig vil de da gi penger til unga sine før de dever. Ja. Men hvis du blir påkjørt plutselig da, midt i og har ikke rekke gjort det, så det ganske mye som... Ja. Så det ikke... Men vi kan ikke begynne å ha sånn trafikklotteri, altså hvor... Nei, men unga vil jo ta bedre vare på foreldre også, for han må jo for all del ikke dø nå, før liksom han har gitt meg... evnen og viljen til å finne de smutthullene positivt korrelert med formue og det fremtidige. Ja, men, altså, men jeg mener bare å sette en presidens, jeg tror ikke ingen system blir perfekt, det alltid noen som finner veier utenom. Men... Nei, vi hadde arveavgift, og den ble vurdert på å ikke være perfekt, og det masse saklige innledninger. For det som urimelig liksom sånn... Føler at jeg ble den seriøse, og han... Nei, jeg vet ikke hvem som... Nei, men det som veldig rart, jo liksom, hvis du skattlegger, du får liksom... 10.000 kroner for bestemoren din død, og så skattlegger du 50%, liksom. Det føles bare teit. Ja, og det systemet har vi ikke hatt. Nei, men hvis du får liksom 200 millioner, og du tar 50 av dem, så føles ikke det så teit, liksom. Det det som bottom line her, tror jeg, da. Men det, altså, vi skal jo ha oljefondsjefen her på scenen senere i vek, og han jo for 100% arveskatt. Ja, han Tangen, ja. Ja. Det synes jeg kult. jeg kan ikke si noe annet, det må stå for hans regning, rett og slett. Eller hans barns regning antagelig, det jo... Vi snakker jo om smutthull, og vi må snakke om smutthull. For cirka 10 år eller noe sånt, så leder jeg en konferanse om skatteflukt og tax havens. Og der hørte jeg altså et foredrag som gjorde veldig sterkt inntrykk fra han som den gangen i alle fall, kanskje han det enda, var direktør av Transparency International, som sa at hullene, de sorte hullene i økonomien, det høres veldig metafysisk ut, de en større trussel mot verden enn klimakrisen. Det mulig han har skiftet mening, men det sa han den gangen. Hva tenker du om de sorte hullene i økonomien, og kan du som økonom si hva det betyr? Dette kan jeg alt for lite om, rett og slett. Og det ikke sånn uvillig mot å gå inn i problemet, for jeg mener jo at... Nei, altså... Ja. Ja, du kan litt om skatteparadis. Vi bor jo like ved hverandre der hjemme, men da føler jeg at det mer enn bare Akerselva som skiller oss. Det sånn helt ocean av fag og livsinnstilling som... Det var jo derfor jeg ville ha deg på scenen. Ja. Nei, altså, hvis jeg skulle liksom brukt en spissformulering, så jo liksom skatteunddragelse noe svineri, uansett hvordan, i hvilke former det kommer. Og så en del av dette som presenteres som det, jo lovlig tilpassning til regler som der. Skatteplanlegging, som man sier da. Ja, men skatteplanlegging driver mange folk med. Ja. Så det skatteunndragelse, og selvfølgelig ikke sant, det undergraver statenes inntektsgrunnlag. Det gjør at folk blir rikere enn det de, hva skal jeg si, var ment å være, hensyntatt markedsøkonomi, hensyntatt skattesystem. Og så skjer det jo et arbeid nå, altså der har Norge egentlig ikke all verden så stille opp med, ikke sant, annet enn å slutte oss til det arbeidet som skjer i regi av OECD og andre, mot tax havens for en form for ikke universell skattlegging, men at du setter noen minstestandarder til skattlegging. Men disse tingene de er i hvert fall tenkelige å få til på sånn prinsipielt grunnlag. Og så er det ekstremt vanskelig å få til i praksis. Og nå beveger jeg meg litt bort fra skatteunndragelse. Men hvis når franskmennene kommer og gjerne vil skattlegge Google og Amazon og andre,
Ja, så jo det å flytte inntekter som amerikanerne mener deres, til Frankrike. Og det sier seg selv at selv om franskmennene har rett, så ikke dette noe du liksom løser i en sving, altså. Men altså, et tall som gjorde inntrykk på meg også fra det ene foredraget som jeg da hørte for ganske lenge siden, sier vi nå snakke om verdens tilstand. Det var akkurat da gjort en rapport som viste at i løpet av de siste 50 årene så var det overført like mye penger i bistand til Afrika, altså det yngste kontinentet i verden, til, som det var gått omtrent øre i øre, altså til skatteparadiser. Mm. Det, ja, fra disse samme landene. Fra samme land og til skatteparadiser var det gått like mye penger i bistand inn. Mm. Og det setter på spissen ganske mye av vår tenkning. Ja, men, liksom, men det illustrerer, mener jeg, betydningen av å ha gode institusjoner, altså ha samfunn som tuftet på likhet, hvor vi stoler på hverandre og så videre og så videre. For det som skjer i disse samfunnene her, er at hvis du av en eller annen grunn, eller fetteren din av en eller annen grunn, eller faren din av en eller annen grunn, kommer til penger, så vet du at det det vinduet du har og, til å ta de penger og raskere til deg og få plassert det i et trygt, trygt sted. Så dette er jo ikke... Dette er, altså, det noe svineri, punktum. Og måten å adressere det på er jo å fortsette så langt råd er å bygge gode samfunn i de landene. Oi. Men hvordan gjør en det med, den, altså med alle de der krisene, den grå og den grønne og alt mulig, de andre tingene som holder deg våken om natt? Nei, ja. Hva er ditt beste bud? Ti bud for et bedre land. Nei, altså det er 50-60 år hvor mange av disse landene har vært selvstendige. Det ikke sånn at man gjør dem til Norge på en... Nei, det handler om å investere i de landene, investere i de landenes utdanningssystemer, investere i de landenes rettssystemer, investere i de landenes helsevesen, og så videre og så videre. Det, liksom, det en lang vei å gå, og det uansett, det de selv som må ville det og aksle det, ikke sant? Det det store. Vi kan ikke komme og påtvinge dem et samfunnssystem. Det som jeg synes er liksom filosofisk interessant med disse smutthullene, eller disse skatteparadisene, da, det er hva tenker de som gjør det? Altså litt sånn... Da skal jeg fortelle en historie. Det er veldig interessant. Sånn der, sånn jeg, da skal jeg fortelle en historie. Hver gang jeg skal levere en sånn skatte... Hva heter det? Ligningsnegn. Ja, hver gang jeg prøver å gjøre det, så synes jeg det veldig vanskelig. Jeg liker det ikke. Men poenget at jeg fører det alltid inn mer enn det jeg må betale i skatt på enkeltpersonsforetaket mitt, fordi jeg bare stresset for å glemme noe, så fører jeg bare mye mer, så jeg skatter mye mer enn det jeg skal hvert år. Og så tenker jeg sånn, for det er mye lettere som papirmessig enn å drive og prøve å spare, og så tenker jeg sånn, det gjør jo ingenting, for det bare hyggelig, tenker jeg, det går til sykehus og skoler og sånn. Jeg gleder meg over å betale skatt. Og så tenker jeg da, hvordan tenker man, hvordan skulle jeg tenkt da, hvis jeg tenkte omvendt? Altså jeg sånn, nå skal jeg betale minst mulig skatt. Jeg tror du skulle tenke litt mer på deg selv, og litt mindre på det. Ja, men da tenker jeg sånn moralsk, da, så tenker jeg, hvis jeg da går inn for å ikke betale skatt, for å unngå skatt, og ikke bare liksom spare inn der jeg kan for å liksom utgiftsføre maten på reisa og sånn, det jo bare fair, men jeg skal skjule det. Altså jeg begynner sånn å bikke over til liksom det kriminelle. Da tenker jeg, det interessant psykologi, altså. Du tenker i hvert fall ikke sånn, dette bør du aldri gjøre. Nei, men jeg, fordi det går ikke veldig langt. Kort, to egentlig kort, hvis jeg får lov. Mm, ja. Begge handler om grekere, og det jo litt sånn, det ikke noe, nei. Men det ene var en jeg studerte sammen i London. Kjempehyggelig fyr. Og jeg tenkte, vi sosialdemokrater begge to, vi ser likt på verden, vi har de samme verdiene og sånn, så besøkte han i Hellas for en del år siden, og da han driver et firma som importerer noe sjokolade fra Belgia. Hva heter han? Nei, det er ikke historien vedkommende som det heter, men han liksom var helt sånn bramfri på at han betalte ikke skatt. Altså han betalte det han måtte gjøre når kontrolløren kom og sånn og sånn. Og hvorfor betalte han ikke skatt? Jo, det var jo fordi at fellesskapet, de skusslet med disse pengene, ble misbrukt på alt mulig tull og tøys. Og en annen greker,
jeg møtte, dette var i min tidligere jobb, og da hadde vi noen middager med noen velstående mennesker fra tid til annen. Så vi ikke sier hvilken kontekst eller noe sånt, men han, jeg hadde han til bords, veldig hyggelig fyr, elskelig fyr, fortalte om, om sitt forretningsimperium, hvor han hadde liksom, det var, han bodde der, og han hadde managementselskapet sitt der, og driftsselskapet lå der, og eierselskapet lå der, over hele verden og sånn, og så spurte jeg litt naivt egentlig, men sånn, hvorfor gjør du på dette viset? Liksom? Hvorfor kan du ikke liksom bare... Hvorfor gjør ni på dette? Hvorfor, ja, liksom? Nei, hvorfor det? Liksom? Ja. Og så lener han seg over meg og smiler sitt aller mest elskelige smil, og så sier han, you see, I'm allergic to taxes. Og det ikke sant? De vil ikke. Altså, de mener at pengene har det best hos dem. Men altså, du mener at pengene har det best hos andre. Nei, men altså, dette jo interessant, fordi det kommer an på litt sånn, hvilket samfunn du del av. Da. Altså, hvis du del av en stat hvor på en måte du ikke har tillit, du stoler ikke på staten, så er det klart det lettere å berettige om for deg selv at du holder en skatt. Men hvis du del av et samfunn som ganske velfungerende, så er det vanskeligere å berettige om for deg selv at du holder en skatt og samtidig drar på sykehuset uka etter og ikke signerer et eneste papir og går ut igjen uten å ha betalt en krone. Men er likevel skjuler store formuer. Så det interessante kanskje ikke så mye sånn failed states, hvordan de tenker, for det anarkistiske, det skjønner jeg, og det har jeg litt sånn sansen for. Altså, det, du er litt anarkist. Jeg liker litt sånn anarkist i hjertet, men ikke gjerne. Og da, men i Norge, tenker jeg, hvis du liksom går inn for å skjule ting i et velfungerende samfunn, hvor du vet at det går til et relativt... Det mye sløsing i norske stat også, jeg skal ikke... Men altså, når Gustav Witzøe da sier at det et forferdelig land å bo i, nå vet jeg at du... Jeg har ikke tenkt å kommentere på Witzøe foran en fullsatt forsamling. Nei. Punktum, men jeg kan si noe til det du sa. Eller hva skulle du spørre meg om? Nei, jeg bare ser... Nei, men det... Men, jo, men ikke sant? Dette jeg ganske opptatt av, dette med tillit og sånn, og... I Norge så holder vi oss med et oljefond, ikke sant? Vi holder oss med et oljefond som nå på 11.500 milliarder kroner. Det og, over 12, vel? Er det ikke det? Eller det, det var over 12, og så har det ramlet litt. Og i budsjettet står det 12.250, men det anslaget for høyt. Jeg husker det var fire. Fire milliarder? Fire milliarder? Nei, kanskje ikke, men jeg husker det var mye mindre. Det, var, ja, det første innskuddet tror jeg var i størrelsesorden 2 milliarder. Så, okay, hvor gammel er du egentlig? 18. Si det. Jo, jeg skal prøve å si det jeg skal si. Og da er liksom hele den konstruksjonen at vi som fellesskap, i større eller mindre grad selvfølgelig, men vi aksepterer at disse pengene skal stå der, ikke liksom til i morgen eller over i morgen, sånn, men de skal forvaltes i evighetens perspektiv. Og eneste måten å godta det på, det at vi alle sammen i det store tenker at ja, mine barn og barnebarn og oldebarn, de kommer til å ha samme rett på de pengene som kommer ut av det fondet, som dine barn og barnebarn og oldebarn. Og det, og liksom, det hviler grunnleggende sett på tillit. Ja. Og de stoler på hverandre. Ja, og tillit en ganske sånn interessant moralsk tilstand. Da. Altså det å ha tillit til noe. Fordi du kan ha tillit på riktig og dårlig grunnlag. Altså du kan ha tillit til noen som helt uberettiget. Du lever på en illusion. Og så kan du ha tillit til noen som har fortjent det. Så du har tillit til dem fordi de faktisk har fortjent det over tid. Og tillit jo ikke noe som oppstår sånn over natta. Det noe som oppstår over tid. Du bygger opp tillit. Det det som litt problematisk, synes jeg, for å komme tilbake til det vi begynte med. Altså når forandringene skjer for fort, for mye forandringer, for fort, for ukjent, for lite kontrollert på nært og kjært hold, for globalt, for fort, så er det fare for at tilliten blir borte, fordi den har ikke rukket å bygge seg opp. Fordi det har skjedd så fort. Og det litt sånn der, jeg tenker også med den lokale tilhørigheten, med liksom identiteten, altså denne tilliten. Men nå er vi jo liksom på grenser til at vi skal slutte her, men vi begynte jo med det globale og det lokale, når vi skulle snakke om verdens tilstand, og så rykkes det selvfølgelig hjem, sånn er det jo alltid, vi speiler oss selv. Men, og man var jo ikke innom at vi har jo også fått et skatteparadis i Norge, som var et lokalt foretak i Vesterålen, hvis noen vil flytte. Har du tenkt å flytte til Vesterålen? Jeg? Ja. Nei.
Nei, men det jeg kanskje kan si i den forbindelse er jo apropos formuesskatten, ikke sant? Jeg sitter jo som en godt voksen mann, jeg har hus og to hytter, og de har vært 7-8 ganger så mye som det jeg har i gjeld, men jeg har null formue, ikke sant? Det er jo ikke et riktig system gitt at du skal ha formuesskatt, så mener jeg, og det burde vært skattelagt på samme måte som en som har valgt å plassere pengene sine i en fabrikk, i en fiskebåt eller hva det måtte være. Men nei jeg trives på den andre siden av elva for han her. Men, er det Nordberg eller hvor er det? Korsvold. Og alt dette henger jo sammen med alt. Og det som fint at det skal være veldig mange samtaler utover i veka. Du nevnte den grå fremtiden. I morgen så skal det i alle fall være en samtale med Ivan Krastev, som samfunnsviter, og som kommer til å snakke om demokrati post-corona. Og det jeg vet, han har i alle fall snakket om det før, er at minoriteten, hvis vi snakker identitetspolitisk, ikke er kanskje det vi tenker på som minoritet, men rett og slett ungdom. Mm. Det der oppslutningen om demokratiet har gått. Ja. Både at han har gått ned, men de kommer til å være færre. De stemmer ikke med valg heller, og de er så få, og i alle fall i Europa. Og der skal vi sikkert snakke om verdens tilstand veldig mye mer, men helt til slutt, Einar, kan du gi din beste analyse av hva Nietzsche versus Kierkegaard ville ha sagt om dagens verdens tilstand? Ta Nietzsche da. Nietzsche, det var et par ting han hatet veldig. Det var nasjonalisme. Det var det verste han visste. Og så var det aviser og journalister og media. Det var det verste han visste. Og så var det sosialisme. Det var det verste han visste. Så han mente jo at vi skulle leve slik at vi ville ønske å gjenleve det samme om igjen og om igjen i all evighet, ned til minste detalj. Så både det gode og det onde, det kjipe og det kule du har gjort i ditt liv, skal du ønske å gjenleve. Mm. Da lever du et optimalt liv. Og da spørsmålet, for dagens tilstand ville det da vært nietzscheansk spørsmål, da, for verdens tilstand i dag ville vært, er tilstanden som den er nå, sånn vi ville ønske å gjenleve den om igjen i all evighet? Og det handler ikke om at man bare skal ha det gøy i all evighet, for han synes jo lidelsen var bra. Mm. Så det kjipe var viktig for å skjønne det gode og så videre. Så du må ha nedturer for å oppleve oppturer. Bare en opptur er kjip, det er størselig liksom. Slik at det er det vi må stille oss. Det er det han ville sagt. Mm. Ville vi vært koronaerfaringen foruten? Ja. Det ville vi ikke, vet du. Nei, altså, det er mange sånne ting. Så koronaerfaringen, det jeg synes var veldig kult med den, var jo at du så at når det blir alvorlig nok, eller følelsen av at det er alvorlig nok, så er det ganske mye som kan forandres. Ganske kjapt. Mm. Og folk er villige til å gjøre det. Mm. Og det synes jeg var kult. Hvis de har tillit. Hvis de har tillit, men det synes jeg var veldig kult da. At man liksom, selv om man kan diskutere hvordan det blir gjort, men bare det at det skjedde store forandringer fort, og alle var med på det, veldig mange i hvert fall, flertallet. Det kan man tenke i forhold til miljø, man kan tenke i forhold til økonomi, økonomiske systemer, altså det må bare bli alvorlig nok. For når det bare går sin vante gang, så er det så vanskelig å bryte sånne kjipe vaner. Kommer du til å sove godt i natt? Jeg er jævlig trøtt, rett og slett. Jeg skulle jo ikke vært her. Jeg skulle vært på hotellrommet i senga. Angrer du? Eller Nei, det har vært veldig, veldig hyggelig. Veldig hyggelig. Nå vet jeg hvem som bor på den andre siden av elva. Ja. Det er jo en innsikt. Men trenger vi mer filosofer inn i disse samtalene her? Han har så mye aparte meninger at jeg ikke sikker om vi trenger det der... Nei, vi trenger selvfølgelig noen som kan spørre oss om hvorfor vi er her og hvorfor vi holder på med det vi driver med. Ja, dette er liksom, jeg driver med sånn hardcore, ikke sant? Putte ting i bokser, men det er jo ikke livet. Livet har andre dimensjoner. Det var fin avslutning. Tusen hjertelig takk, Øystein Dørum og Einar Duenger Bøhn. Dette er bare starten, folkens. Ha en nydelig festival.